Vi går videre til oppgave 8. Ja, nå er situasjonen slik at du har 6 poeng, Erik, og du, Ingebjørg, har 3 poeng og har kommet til oppgave 8. Du må svare riktig, Ingebjørg, og avhengig av at Erik svarer feil. Hvis dere begge feiler, eller begge får riktig, så er likevel Erik vinneren, for da vil ikke du ha sjansen til å ta den igjen i løpet av 10 oppgaven som er til rådighet. Oppgave 8. Foran dere står ei åre med bokstavene A, B og C på. Den øverste delen av åra kalles håndtak, og den nederste kalles åreblad. Det er de som er merket med hvitt. Men hva kalles de 3 punkta i midten? Skriv det ned på tavla deres. Det er ingen alternativ på denne oppgaven. Ingebjørg har avgitt svar. Da venter vi bare på Erik. Nei. Ok, Erik. Ja. Har du avgitt svar? Nei, jeg er helt tom. Jeg er så sliten i hodet. A skaft, B nedre skaft, C ankel. Erik? Ja. Det er feil. Ja, det rekner jeg. Ingebjørg, hvis du svarer riktig nå, så er du fortsatt med i konkurransen. Svarer du feil, så er Erik vinneren av Farmen. Ingebjørg, hva har du svart? A. Orv. B. Bladhals 1. C. Bladhals 2. C er hals. B er legg, og A er lund. Det betyr, Erik, du vinner av Farmen! Gratulerer! Ja! Deilig! Erik, gratulerer som vinneren av Farmen. Målet ble nådd. Ja, det gikk inn hardt, og det holdt hele veien. Her har du det synlige beviset. Her er nøklene til en selvladende Toyota Corolla Hybrid. En verdi over 420 000 kroner. Ja, dette her er sjukt, altså. Fy faen. Og så har du her Koya Moderne fra Norges Hus, en hytte som du her får til odel og eie. Vær så god. Takk skal du ha. Nå begynner jeg rørt her også. Tusen takk. Det er Erik fortsatt her på Lundreid gård, og vil du være med på Farmen neste år, så går du inn på TV2.no og melder deg på. Yeah!